Hei opp, Malawi her igjen. Da holder jeg bare på å vente på å komme i slag her i vår tunnel. Skal vi se om jeg kan få meg Hva var det jeg skulle ha? Jo, det var noen merker for antall nedskutte fly, og for det så trengte jeg vel å skyte ned den rundt fem fly til. Skal vi se. Her er det mye fjell og sånt. Det veldig bra til ja, det sånn her er det kult å kjøre fighter, for så vidt. Selv om det ofte mer action og artig der hvor det er helt åpent. Boom, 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 boom. Jeg får ta og komme litt oppå. Her var det allerede noe vi så, ja. Så Hurricane. Jeg kan ikke helt de her forskjellige flytypene og sånn, så hva som er best og dårligst og helt sett. Så der oppe er det. Ja, vi tar og går rett på det. Så vi ligger oss litt bak her. Oi, oi, oi. Det var veldig mye fly her nå. Jeg tror jeg skal. Nei, jeg bryter ikke. Selv om jeg burde gjort det, hadde det vært litt lurt, så hadde jeg fått av. Å, han er. Å, kom igjen. Og det jeg gjør her, det er jo det at jeg skifter mål med, ja. Nå er jeg litt sånn. Bare baser rundt. Med en gang jeg ser et nytt mål, så bare skifter jeg. Ja, nå er flyet begynt å bli tungt å styre her. Jeg blir med skutt ned noe så straks. Hvis ikke det har kommet noe hjelp her. Ja. Og der går jeg i bakken. Åh, vekk, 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 vekk. Kom. Det var jo for så vidt en. Fikk man se hva man egentlig ikke bør gjøre. Vi prøver et nytt fly. Dette er nivå over. Litt bedre skudd og. Ja, det er jo først og fremst det. Den har også raketter sånn som den forrige hadde. Jeg skulle gjerne tatt et bombefly. De er veldig greie å få vekk. De tåler veldig mye. Og de kan ødelegge veldig mye på kort tid hvis man er litt uheldig. Skal vi da komme inn fra siden, det er det beste. Og så skal vi gå ned i. Skru ned motoren. Og så skru jeg litt opp igjen. Vi zoomer inn. Det er høyre museknapp. Kom igjen da. Åh, nå kan jeg bruke her. Ha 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 ha! Det aller kuleste er egentlig når man bare kommer nær til fly, skyter ut med raketter, og før det egentlig har skjedd noe, så er den andre bare vekk. Så da. Ja. Da har vi. Det er veldig mye aktivitet borte i E6, altså ut av. Ja, fiendtlige fly. Litt sånn risky der, tenker jeg. Men jeg tenker hvis noen dra med seg fly, eller det er noen fly som kommer litt for nærmt her, så kan jeg gå på de, sånn som han der. Bom, bom,
rundt. Skal vi se om jeg kan... Ok, jeg snikker meg bortover her. Og kutter svingen hans. Og jeg traff han bare så vidt. Skal vi se. Rundt fjellet her. Se om jeg klarer å... Der, møter han igjen. Nei, av med motoren. Ja, ok, nå måtte jeg være litt praktisk, så det var ikke så positivt. Skal vi se her. Oh. Ja, ok. Der var det. Skal vi gjøre. Det blir litt sånn... En ganske høyt fokus her. Så, skal jeg prøve å gå opp. Korketrekker. Åh. Nei, nei. Ai. Jeg er ikke helt på høyden hos deg. Men. Man kan jo ikke alltid være det heller. Skal se hvordan jeg... Og jeg må få inn en flaps nå. Jeg trodde jeg hadde gjort det. Nå er jeg på vei mot mot rullebanen igjen for å bli reparert. Jeg har egentlig lyst til å kjøre litt mer med dette flyet. Der er det bra... Ja, nå var det noe som ble bombet hos de røde. Oi! Her har vi et bombefly bak meg, ja. Nå skal jeg ta... Jeg må bare kikke på kartet her. Ok, jeg kan holde opp på farten litt til. Ja, kanskje jeg kan ta han her med... Nei. Og så skal jeg ta et par svinger nå. Oi. Nei! Ja, det var jo da selvfølgelig fordi kontrollen var dårlig. Og da ser du det at... Der var det en som, han som hadde skadet meg, som da fikk credit på å ha gjort det. Se på scoren her. Kom igjen. Jeg har skutt ned ett fly, og jeg har blitt skutt ned to ganger. Det er egentlig ikke noe jeg liker. Der har vi en som trenger hjelp. Og da hjelper vi han. Sånn. Og hvis jeg er litt tallig nå, så styrter han. Og så går jeg bare rett på noe annet. Så da, her var det en som trenger masse hjelp, ja. Kjører jeg rett nedover, får opp fart, så jeg kan ta igjen her. Og... Ned fart litt, skal vi se... Der har vi en. Han ble jo allerede fullt.
som du ser, så flygingen min ganske sånn, hva skal man si, kaosorientert. Oh. Nei! Ok, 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 ok. Skal vi prøve med bombefly da? Det jo ikke så mye annet jeg har igjen. Fremdeles bare én kill. Kjipper jeg her. Skal vi se... Jeg tror vi skal bort mot høyre siden. Helt på riktig... Der, ja. Ok, der er det. Der er vi en fine. Kanskje jeg skal se om jeg kan... Se hva vei flyer. Se om jeg kan... kanskje skyte ned der, i hvert fall skala litt. Og så ser du rundingen med krysset der. Vi slipper et par bomber ned. Jeg slipper alt det, ikke sant? Nå er det jo bare turret som... Ja, ok, jeg tok... ...fattende bomber da. I hvert fall en av de. Jeg så ikke noe en av de to jeg fikk. Ja, kom igjen, skytteren min. Så skal jeg snu her, så jeg får, så jeg kan få sluppe bomba. Hvor ble det av, målet da? Ja, da får vi sprenge litt der da. Så ut som alle kjøretøyene var tatt. Her, men det er ikke kjøretøy de har igjen, så vi ser på kraftet her. Hvor er det? Og det er der oppe der i F6. Skal bare kvitte meg med bombene her. Det er bare for at jeg skal få ladet om igjen. Og så flyr jeg... Åh, der vant jeg visst. Begynte flyet å bli ganske tungt å styre, så det var jo bra. Nå vil vi se hvordan det gikk her. Fikk jeg ikke de her merkene som jeg hadde hoppet på. Så da får vi prøve en gang til. Nummer 9 her, ja. Det var altså ikke... Ja, det var sikkert helt greit, men ja. Jeg hadde jo da hoppet på en litt bedre... runde. Se her, Victory Marks. Hvor mye var det strengt det her? Der. 9,97. Jeg trenger 3 til. Ja. Nei, men det får bli i neste episode, det da. Så, i mellomtiden så sier jeg, toodly-doo.